Tilbake til utregningen av denne her, som vi gjorde akkurat i forrige video. Der dummer jeg meg ut på kalkulator. Det er bare å ta det jeg glemte å sette parentes her, så jeg tok ln av 1 delt på det der, og ln av 1 er jo 0, så det var jo flatt. Så det er bare å ta inn 5730 ganger med ln av parentes start 1 delt på 6x på 13, delt på ln av en halv. Og svaret, det blir 262, ja, 1262 år. Så etter 200 000 år, så er vi igjen med 1872, så mange år ekstra, så sitter vi igjen med ett atom, statistisk sett da. Men det viser en helt klar øvre grense. Godt, det var det.